dette forsøket skal vi la sitronsyre reagere med natron. Vi tilsetter først natron i en LMR-koppe, cirka en teskje. Så tilsettes vann. Bruser litt i kolben. Man kan røre rundt med en sånn kolbe. Etter hvert så vil løsningen bli helt blank, så natron løser seg veldig godt opp i vann. Løsningen er nå basisk. Hvis vi tilsetter BTB, så vil fargen på løsningen bli blå, som du ser. Så tilsetter vi sitronsyre, som er treverdig karboksylsyre, som er ganske sterk. Dette er sitronsyrepulver. Og da ser du at det bruser kraftig, og så går fargen via grønt til gult. Fra blått via grønt til gult. Den gule fargen viser at løsningen nå er blitt sur. Den gassen som utvikler seg kan man påvise ved å tenne en fyrstikk og stikke den ned i kolben. Og da ser du at det slokker med en gang. Gassen vi har lagd er CO2-gass. Karbondioksid. Hvis vi tilsetter natron til den gule løsningen, så vil den etter hvert bli grønn. Hadde vi tilsatt mer, så ville vi ha fått en blå løsning, men nå tilsetter vi natron da til løsningen blir grønn. Det bruser, så det utvikles da fortsatt CO2-gass i reaksjon mellom sitronsyre og natron. Der er løsningen blitt grønn, men det er fortsatt CO2-gass i kolben. Så hvis vi tenner fyrstikken på nytt og stikker den nedi der, så kan vi se hva som skjer. Der kommer fyrstikken.